Vi skal snart høre et innslag om en som heter Skinkerud. Ja, Per Skinkerud. Per Skinkerud. Er det sketsj, eller er det et ekte dokumentarisk? Ikke spør meg, det er du som har snakket med han. Ja, stemmer det. Men du vet allikevel en del om Per Skinkerud. For du har redigert, altså skrudd på lyden før vi kunne sende det på lufta. Ja, det har du gjort. Du har det er litt av en jobb. Ja, så da hørte jeg litt på et innslag. Og det viser seg å være en fyr som da er såpass gammel at han har opplevd krigen, yes, men synes at det er viktig å fortelle historier fra sin tid under krigen, ja, ja, for at vi ikke skal glemme årene fra 1940 til 1945. Snakker jo om den glemmingen av krigen. Ja. Det er helt umulig å glemme. Altså, nå har jo Allo Allo kommet på DVD og glemmer ikke krigen. Er det sant? Er det sant? Yes. Ja, er det det? Ja, ja, det har, men det har vært på DVD lenge. Men altså, hvis du lurer på hvordan det var under krigen, så bare se på Allo Allo. Det var cirka sånn. Ja, det, er, det var nok litt skrudd til da, men allikevel. Ja, så var det litt mer lidelser involvert. Du får jo nesten ikke se noe av Holocaust i Allo Allo. Det er nesten ikke jøder involvert i det hele tatt. Det er en annen serie som er laget, Holocaust. Så den kan du også se. Det går også an. Så hvis du ser Allo Allo, Holocaust og Saving Private Ryan, så tror jeg du har dekket opp det meste av hva som skjedde under den krigen. Ja, du må med, få med Max Manus. Vi kommer ikke til å glemme det. Nei, men du må få med Max Manus også, sånn at du får se hvordan krigen var her mer lokalt i Norge. Og da, hvis jeg kan bare få skyte inn, få prøve å få, ta med Stalingrad da, så har vi noe fra østkanten også. Stalingrad-filmen, ja. Ja, Stalingrad-filmen, ja. Den er dessverre litt, den tappte seg litt. Ja, den tappte, den satt ikke som et skudd, nei, altså. Nei, men også kan du også se, hva heter den filmen med Val Kilmer, han... Top Secret. Top Secret, altså. Den, ja, der, ja, da, da begynner det å... Men der bruker det humor som virkemiddel, mye mer enn de bruker alvor, hvis det er et virkemiddel. Også den der rød snø også, det er ikke det også en viktig... Ja, nå tror jeg, nå vet du hva, hvis du ser alle de seriene, så kommer du til å bli en krigsekspert, rett og slett annen verdenskrigekspert. Ja. Men han skinker Bakken. Ja. Skinker du? Hvem er han? Han er, som sagt, en gammel mann, som okay, gjerne vil være inn på luftet her og være med på programmet. Åh, og fortelle, ja, og fortelle historier fra krigen. Det er liksom motivasjonen hans, han skal være på luftet. Han. Ja, hvis du tenker motivasjon, ja, så er det det. Han er på luftet. Ok, vi skal få møte Per Skinkerud. Hvor gammel er han? Det har ikke, jeg vet ikke om Tore spurte, men kan tippe han. Han er for så gammel at han har opplevd krigen. Og, ja, og det er ikke litt å regne seg til sånn på stående fot. Nei. Men skinke, han jobbet med skinke i familien i mange år. Jeg tror vel opprinnelig de bodde et sted der det ble produsert skinke og bayonskinke og litt sånn kokskinke og forskjellige ting. Og jeg trodde de bodde kanskje på en halvøy som var formet som en skinke. Nei. Som altså kokskinke, altså firkantet halvøy? Ja, altså, det er vel ikke sånn at kokt skinke i utgangspunktet er firkantet, altså. Altså, jeg er bare en forbruker, jeg vet ikke hvordan skinke er. Ja, som konsument er skinken firkantet, som jeg alltid har sagt. Vi sitter ikke på familieskinke, men det er ikke skinke, det er noe annet. Ja, det er sant. Men sånn at de selv, eller han selv, har vi ikke hatt noe med skinkeproduksjon å gjøre det hele tatt, men jeg bodde på et sted der det ble produsert skinke. Akkurat som jeg heter Sagen, men har ikke hatt noe med sagbruket på Løtene på mange år. Litt sånn, faktisk. Nøyaktig samfunn. Hallo, det er Tore. Hallo, mitt navn det er Per Skinkerud, og jeg ringer ifra Kristiansand. Ja vel, ja, Skinkerud, hva kan jeg hjelpe deg med? Jo, du ser, jeg vil så gjerne fortelle gode og fengslandes historier fra krigen i programmet ditt. Akkurat, ja, du er kanskje så gammel at du har opplevd krigen selv også? Ja, det er jeg. Jeg opplevde krigen, og en dag jeg var ute i motstandsbevegelsen, så sprengte vi en nazibunkers ut i Vågsbygd. Og like etterpå så ble jeg tatt til Gestapos hovedkvarter i Oslo, Victoria Terrasse. Og der ble jeg torturert på det grusomste, før jeg ble dømt til døden ved skyting på Akershus festning. Yes, men du klarte å flykte da, eller? Nei, for akkurat i det tyskerne på Akershus festning skulle skyde meg, så våkna jeg, og det hele viste seg å være en drøm. En drøm? Ja, heldigvis. Ja, så du var ikke med i motstandsbevegelsen? Jo, visst, hva er det? For å vise motstand mot okkupasjonsmakten Tyskland, så gikk vi med en knappenål i jakkene våre. En knappenål? Jeg trodde det var som binders man hadde. Nei, jeg tror det var en knappenål, ja. Ja, jeg mener du har lest at man gikk med binders på jakka, ja. Nei, i hvert fall så gikk jeg med en knappenål i jakka mi den vårdagen i 43, da jeg ble arrestert av Gestapo og ble dømt til straffarbeid på livstid og skulle akkurat sendes til Falstad leir. Men akkurat da fangetransporten til Falstad skulle gå... Så våkna du? Nei, så kom det en beskjed om at jeg skulle henges utenfor Kvislings hjem Villa Grande. Jøss, men da ble du tydeligvis redda, da. Ja, jeg gjorde det. Jeg ble redda. For akkurat da fallemmen forsvant under beina mine, så våkna jeg, og det hele viste seg å være en drøm. Altså, men skjenker du, det er ingen som er interessert i dine drømmer fra krigen, eller om krigen? Åja, så du nekter på
for at krigen har funnet sted? Nei, Nei, for det ville være tårn mot oss som har følt krigen på kroppen. Ja, men det virker jo ikke som om du har følt krigen på kroppen. Jeg hadde flaks. Jeg husker spesielt en at jeg ble vekket av Gestapo, som sparket inn døra i leiligheten min. Og de raserte jo alt inventar, og fant dessverre medlemskortet mitt i Milorg. Gestapo, de ble rasende, og de tok meg med opp på taket på blokket der jeg bodde, og kastet meg ut for. Og akkurat da skallen min skulle knuses mot en knallhard asfalten. Ja, så våkna du. Nei, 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 det gjorde jeg. Eller, det, jo, det gjorde jeg faktisk. Jeg gjorde det. Og det hele viste seg å være en drøm. Kjempebra, Skinker. Altså, jeg tror at vi... Ha det bra, ja. Ja, det var vel egentlig det jeg mente å si også. Ja, ha det bra. Ha det bra.